har frokostdate med kjæresten sin. Ja. De her, de må på lomma stå oppi der og spekulere. Hei, og velkommen til en ny videoblogg. I dag så skal Lily på sin første pay and jump. Hun kom ut i dag 6:30. Klokka er nå 7:55 cirka. Og vi skal fære om en 20 minutter eller kvarter eller noe sånt. Men det er ikke så mye å gjøre med. Vi skal skifte dekken og ta på litt beskyttere og sånne ting. Og så tar vi opp hengeren og kjører til Shetland. Men jeg skal hente henne nå, skal vi snakkes litt på turen ned til stallen. Da kan jeg snakke litt. Lily har jo hatt hovbyll, men vi fikk veterinær en gang og hovslager to gang. Så nå er hun veldig, veldig billig i hovene sine. Vi har jo påkostet noen tusenlapper på de hovene her siden hun kom. Men det er verdt, absolutt verdt det, for hun har blitt veldig, veldig fin å ri, altså. Vi får jo på Røros på onsdagen i uka her, og da, det var første bortetrening, og første gang jeg har henne på henger og rir henne på ny plass, bare for å sjekke litt. Og planen var jo å hoppe, men hun var veldig sånn stiv i bakparten, og fikk ikke helt med seg bakbeina. Så det ble ikke mye hopping, det ble mest løsgjørende, og hun kom seg veldig, veldig fint gjennom økta. Men hva det var for noe, det er jeg usikker på. Kanskje er det noe med kulda, at det har blitt kaldere. Eller brunst, det kan være noe med tanke på eggløsning, for hun har vært veldig brunstig. Eller så kan det være underlaget på Røros, for det var veldig, veldig ujevnt og litt hardt og litt løst noen plasser. Og så Paloma har vært akkurat like en såpå der, faktisk. Men i går så hoppet vi bitte litt hjemme ut på ridderbæren vår, og da var hun dødsfin. Jeg la jo ut et klipp av henne i går på YouTube. Det var jo i går. Nei, fredag. Herregud. Så ja, men nå skal vi fikse henne og ha henne på hengeren, og det er ikke sikkert at det blir så mye film når vi saler opp og sånn i dag, så mye vlogging egentlig, for det er jo første gang hun skal på et slags stevne, pay and jump altså, så vi trenger jo å fokusere på henne og la henne få en best mulig opplevelse, så det blir ikke så mye filming, vi er bare to stykker. Det er over som fær, og vi skal til Shetland, og vi skal ri 80 først og fremst. Så får vi se hvordan hun tar det på ny plass, det er jo bare en trening. Men da, må jeg legge på. Legge på, det ser ut som jeg har telefonen ut.
vi ferdig, og det gikk over all forventning. Jeg hadde ikke trodd at hun skulle være feilfri på første forsøk, eller om det var masse krokkehopp og vi galopperte omtrent bakover. Men andre runden så svarte hun mer frem, og jeg tørste å liksom legge til litt pisk på skuldra og vifte litt og sånn. Og da svarte hun mye bedre fremover. Så det her var over all forventning. Og når vi kommer hjem, så skal jeg ta en prat om den buksa her som fra Nobo. Fantastisk å rime. Nå den litt lortet. Men det skal vi ta en prat om når vi kommer hjem. Da har Lili kommet tilbake til kjæresten sin. Ja, og da skal få ny rundballe. Lomma, nå du veldig plagsom her. Hallo, ma, din linselus! Åh, det er beste vennene. Lili er så kjæreste med Saki. Ikke hele tiden. Det er viktig å sette dem på plass. Disse mannfolkene. Men ja, da er vi hjemme. Og Paloma er skikkelig linselus. Skal du si hei til YouTube, Paloma? Hun har fått så sykt masse pels. Det er helt enormt. Men jeg tenker å prate litt om ridetightsen når jeg kommer inn. Nå skal vi kjøre ut rundballet og sånne ting. Og så blir det inn. Og ordne litt. Beklager, men Paloma er skikkelig plagsom. Hun er skikkelig mamma der. En liten hilsen fra Mama Bear. Ja. Hun er skikkelig plagsom. Nei, Paloma, du får ikke. Ikke vær sint på Lily. Nå bare fri, Paloma! Ja. Se på dere trollene som kommer og følger etter hele tiden. Ja, du er et lite troll, Paloma. Hun er så mammadalt. Skikkelig, skikkelig mammadalt. Ja, skal gå etter hele tiden. Ja. Du har fått så fin pannelugg, Paloma. Jeg er veldig, veldig fornøyd med Lily i dag. Det var over all forventning. Herregud, målet var jo at hun skulle slappe av og sånn. Ja, Paloma. At hun skulle slappe av og sånn på en ny plass. Og det gjorde hun absolutt. Hun var veldig, veldig flink. Hun hoppet alle hindrene og var ikke en anspent for publikum og sånn. Så det var kjempebra. Paloma har lyst til å være med på filmen. Hun er skikkelig mamma-dølt for tiden. Ja, hun er det. Men da snakkes vi når jeg kommer hjem. Så skal jeg snakke litt mer om tightsen fra Noble. Og planen videre med Lily er dressurstevnet til helga, faktisk. Det kan være at vi rir lett te på Brurak. Men vi får se litt gjennom uka først, hvordan hun er å ri. Hun har vært veldig, veldig fin i det siste, bortsett fra på Røros. Jeg kan jo legge inn litt klipp fra Røros og klipp fra i går her. Så får dere se hva jeg mente med at hun var skikkelig anspent på Røros. Men absolutt over all forventning i dag. Hun svarte mye mer frem på siste runden. Og da tør jeg presse henne litt mer, for første runden var jeg litt forsiktig. Ettersom det var første gangen, og sikkert første gang hun hoppet så lang bane. Men jeg droppet siste hindre, og så drøt vi i nummer 4, for det rev vi jo. Nummer 2 og nummer 4, og det rev vi jo. Så ja, men nå har det vært helt fantastisk i dag. Og nå er det tid for rundballet. Så nå, vi snakkes etterpå, inne på tights-snakkinga. Nå har jeg kommet meg inn og er ferdig for dagen. Klokka er litt over 6, og vi har fått gjort masse! Masse, fordi at pain jump var tidlig og gikk relativt fort. Lily hadde jo egentlig kunne gått 90 også, men jeg var veldig fornøyd med utviklingen hennes gjennom de to 80-rundene. Og det blir veldig, veldig spennende. Hun har jo kun vært her i 3 uker, så at det skulle gå så bra, det trodde jeg ikke. Men det var veldig, veldig god trening. Vi har vært 2 turer borte og ridd nå, Røros og Shetland. Så det var bra. Men nå skal vi prate litt om
Balance 5 Pocket Riding Tights fra Noble Outfitters. Og den ridebuksa her, det er en ridetights, men den er fantastisk god å ri med. Nå har jeg vært ganske sånn usikker på ridetightsa. Jeg liksom aldri har noe, synes ikke jeg har vært så veldig pent egentlig. Jeg har jo sett litt på Kingsland tightsa og prøvd en Kingsland tights. Men jeg synes ikke den var så veldig fin passform på den, akkurat den som jeg prøvde i hvert fall. Og jeg synes egentlig mest sånne ridebukser med litt sånn tynt stretch stoff er det beste. Men når jeg prøvde den her nå, og nå har jeg brukt den to ganger, både på Røros og i dag. Og jeg synes den er fantastisk behagelig. Det er jo gripping på den. Jeg skal filme litt mer detaljert av buksa etterpå. Men første inntrykket mitt er jo at du føler deg nesten naken med den. For den er så god på en positiv måte. Altså. Og sitter veldig godt inntil kroppen. Nå har jeg størrelse small, og den var faktisk bittelitt for stor til meg. Oppvaskmaskinen står på, og så beklager lyden i bakgrunnen. Men bittelitt for stor. Så hvis noen av dere har samme type kropp som meg, så anbefaler jeg kanskje å kjøpe ekstra smål. Den buksa her finnes i to farger, svart og navy. Og den har gripping på innsida av kneet. Sånne søte hestesko-detaljer. Veldig, veldig fin bukse. Den er høy på livet, og har på en måte litt sånn hold-in. Og to lommer bak på rumpa. Ridebuksa har også detaljer på siden, som er av refleks, og det er Noble Text, pluss bakpå beltefeste, bakpå korsryggen din. Den buksa her koster ca. 890/900 kroner, norske kroner, og du får kjøpt den på Noble Outfitters sin side. Jeg har sjekket Smartstall, for Smartstall er forhandlere av Noble Outfitters, så du finner veldig mye utstyr fra Noble inn på Smartstall, så du trenger ikke å importere. De har blant annet skoene som vi har prøvd også. Dere skal få se det i en egen film, sammen med den andre ridebuksa. Dere skal få se litt småklipp fra den filmingen under fotoshooten med den andre ridebuksa. Men ja. Den buksa her var fantastisk god, og den kommer sikkert til å elske den enda mer til sommeren, for det er jo tynt stoff. Det er stoff som skal beskytte deg mot UV-lys, så det blir jo spennende å prøve også til sommeren. Det virker som den er veldig slitesterk, og som sagt ekstremt behagelig, og den er jo ikke så dyr heller. Det er jo mange, de fleste tightsa koster jo ca. 1000 kroner som Kingsland. Men ja, veldig stilig bukse som kan, eller tights, som kan minne litt om en bukse eller en jeans. For den er jo, som sagt, detaljer på rumpa og så rundt livet og sånn. Jeg skal filme det etterpå. Men ja, veldig fin og elegant farge som passer blant annet til logoen vår. For den er jo marineblå. / navy. Men ja, da skal dere få se litt av tightsen i detaljer. Og se hvordan den sitter på kroppen min! Yay! Og som sagt, det føles ut som at vi ikke har på noen ting. It's like wearing nothing. Men da avslutter vi med detaljfilming og en sneak titt på den andre ridetightsen. Så vil jeg bare si tusen takk for alle kommentarer som jeg får, både på Instagram og YouTube og Facebook. Det er veldig, veldig artig å høre at dere som ser filmene mine synes det er spennende å følge med på både Saki, Lightwin og Paloma. Det er jo en film igjen av Miss også. Jeg mangler bare voiceover, så det kommer etter hvert. Og så har vi filmen av Håvard. Den håper jeg kommer etter hvert også. Han må tvinges litt til å trene litt. Men ja. Lik filmen hvis du synes det var en bra start for Lily. Og at dere har trua på henne, sånn som jeg har. Og ikke minst, om dere likte den riddetaisen her, gi filmen en tommel opp. Besøk Noble Outfitters på Instagram, eller nobleoutfitters.com, eller Noble Outfitters på Facebook. Sammen med Smartstall, dere finner dem på Facebook og Instagram. Ta en titt, det er veldig, veldig mye fint der, og utstyr av
høy, høy kvalitet. Det er virkelig verdt pengene. Tusen takk for at du så på, så snakkes vi i neste videoblogg. Ha det!